Og vi til at jeg gjort deg med frelse i Kristus, så kom hele anden fra meg, og han slapp av virka, og han gjør det, at jeg ble fri fra Arøyja. Så er det nå ikke fordøming for de som Kristus Jesus er. Det er dette verset som jeg gjort deg alle til firma sjålen. Nå er det ikke fordøming for de som Kristus Jesus er. Og jeg sier det ved med det og nått. Jeg sier det, tar jeg for sanger, jeg sier det med jeg røkte, men jeg gjør det alt av borta, og jeg gjør det enn i det. Jeg gjør det enn i det, jeg har dumme akkurat på kiks og akkurat. Og så fer man ned i kjattleren til vårs da, men tid, droppa der. Ta ut i øst, så skal du si, det er borta meg. Så skal du få bøyna til gående, det er byen for hjem, og du skal si av til sjålen til åndsje fordøming for meg som er Kristus Jesus. Tog det åndsje fordøming for han som er Kristus Jesus. Tog at han som er i Kristus, han er fire given. Han er fire given. Jeg husker om Peter. Han synda i møte i Kristus. Han vreka i Kristus. Da han er nok det han tog for. Vi kjenner søvnene. De som tykker han, de kjenner skal for å lese søvnene. At han, og tredje for så banna han at han ikke kjente Gud. Og han ikke kjente han er så kallet han Kristus. Og han engret av Petrus. Han fører ned knøyene av bjørn fyrtjeng. Tjejviker at na disse hendelsene så pratkar Petrus. Nokka av det kjentast pratkar her kan det pratka. Og 3000 mennesker kommer til omvendt. Nu hva vil du vise nere, Røven? Jo, ofte så har vi det så, nu har vi synda, nu har vi kikset alvorlige, og nu skal jeg bruke annet tog jeg kommer fyr med. Og det er 2 år, loksår, så kanskje jeg skal komme en talerstøv og sort. At det ikke skal så overskar. Peter Skjevik, og en halva mann at han har fått det så djupt som en menneske kan fettle. Han meste bottnen og i døytjen så djupt for han nyer, da han gjør det at det møter Kristus. Skjevviker at han prætiker han, og god brukte han, sånn at 3000 mennesker ble frelstet, hadde anden fall, og mennesker ble grøtt, så løs virker god tid. God virker ikke bare tammat, nå skal du ta et sammen, nå skal du kaste øsk opp i luftene, og skrie klærne, og fasta, og så langt, så kan god bruke at hjertet, nei. Det sjåleste antallet løyve virker langer. Hvor tog vi det i Kristus. Peter, han ble født av nødgen, og han var i Kristus. Tog kunne god bruke, han bøyna ved en atter, tog han var i Kristus. Og dette ser man vidt der, til som heldte til en lendian, til som heldte til en vøykan, til kiksa i det, til kiksa i til østet til møte konene, til østet til møte mannen, til røkte en sigarett, og Janne, og vi kunne fære vågjere tid. Vi er i fyrtjemen, vi er i Kristus. Og Gud kan bruke oss til øyn og hver tøy. Gud kan bruke te til øyn og hver tøy. Vi er sikre på at hvor tøy to er i Kristus. Hvor tøy to rettvise kviler i Kristus. Tøy to en frelse om kviler i Kristus. Alt tøy endefødda liv kviler i Kristus. Det viktige er til at du sier ikke at jeg skal, men du sier at hele ande gjør to arbeid. Hele ande visker to og i mer. Til det som er områdende. Til at det er hele anden til Gud som skal gjøre arbeid og gjøre noe. Og i Filipperbrevene 2:13-15 så leser jeg ut til Gud er han som visker etter beina vilja og er visker etter gode vilje sønn. Og så vi først gjør alt uten å knarre og uten å evast. Og så 15 så tid kunne være lydales og røy. Jeg har lastet bøtten gods mist og i renkvergere og øvrigere at så tid viser til middel tørre som himmeljøs og i høymen. Til god er tann vi visker til bæge av vilje og av visker. Bare fra undan her så sier han arbeid på trykktikkere og så sier han her på gosse, jo. Vi har lettet god komme frem. Til god er tann. Til god er tann som visker i tikkene. Og det er såleis at vi kommer at leva og et mer høylagt liv. Det er såleis at vi kommer at vinna at tropløyken okkar liv. Vi har lettet god viska i okkar liv. Vi har lettet høyla andan få plass i okkar liv.
Ta hölle ande för plats i okra livet tid så kommer typ trobladsen bara fälla väck så här. Det är inte så skallröjt jag blir via värvjus ner till att det vill att du ska skilja det. Jag vill att du ska skilja att du ska alltid långt stryja så där du värst just across nu. Kristus har just allt. Kristus är både bandlåaren. Han är just det som loven kravte. Du ska du nu kvila i Kristus och låta Kristus göra värst i ögonen det. Du ska låta Kristus hjälpa dig vid din synd och hjälpa dig vid din trobladgar. Du att hålla anden ett hand som kan lösa din trobladgar. Det är hålla anden som ger att du kommer att leva i gåom verskon. Men hållet att du just i hållet så kommer du att leva i rinko verskon eller i dejom verskon. Hållet hit framlöjer dejversk. Hålde framlöjer lovaversk. Men anden, han framlöjer troaversk. Og i 4 Thessalonikerbrevet 8:11 så läser jag: "Tui bia vid øysni alt fyrir tykkun at Gud skal rokta tykkun kallesun verd, og vi kraft fylla tykkun vi öllun hoe til et gåa og til versk troarna." Hvor skulle fylla deg? Skulle de fylla sig själv? Skulle de göra det goda versene? Nej, Gud skulle göra det goda versene. Så att de goda versene för att vara troarversk. Tid. Och samkommen Thessalonika, hon var känd allan heimen. De var känd för hur det hade vi från sina gamla liv och började leva ett nytt liv. Öll visste hur höjtningarna, öll de forskjellige falskene som ånga hadde hørt Paulus eller nære andre prætika, de hadde hørt om det som var færen fram i Thessalonika, og hadde de ikke færtelefoner og internet og så de kunne slå seg opp av portalen og få alt de nødjaste tøyndene. De hadde ikke disse forskjellige portalene tatt hit. De hadde unga flikkvarer, de hadde unga biler, det eneste som de kørte til moderne var et esel. Hestren han kort skjøtas, men det var bare det ryke som åkte til. Og de som hadde løsende penger til at det som henne, det jinko. Men bådskapen, tøyen til Thessalonika, var røtten lekt ut torra landamersk. Det var i flere landamersk, hans bådskap. Det noen folk som bygger i Thessalonika, som har vært vi til noen som er god, og at god nu virker i torra livet, og at de nu har vært vi fra elgodatyrskan, og at de vi stikkelig ting som de levde jo i. Hvor man er sånn god være, og så kommer Paulus inn i byen der, og det er hørst om etter langt, og tog var det nevnt til å prate med, tog det er hørst om brøytingene som er frem fram, tog at holde anden ved lottene virker i denne liv. Og det er det samme som vi er kalt i okkara liv. Ta vi lete holde anden virker i okkara liv. Ta vi lete holde anden virker i okkara sankum, så kommer okkara sankum å brøyta så nek, og vi kommer å være så livande ljøs, at mennesker får høre om det som får fram, at mennesker får høre til at her henter oss det. Det er som menneskene, de brøyta så nek. Hva er det som henter det? Så sier onker, jo, det er nok holde anden som virker i denne liv. Holde anden. Hva er det til for nek? Og så mennesker for at det kommer bare inn i okkar samkommet. Det kommer å løyta seg til okkar. Og det får spørre, hva er det som er så spesielt ved tøyen livet? Og så kan jeg bare forklare dem. Hvor tog jeg eller anden har flott med virke tøyen livet, og hele anden han slipper å flua ut ur tøyen livet. Og da hele anden slipper å fylla seg fløte i bygger, så flyter han om alt okkar unger næromkvarv. Og mennesker færre er spørre, hvor er hesen personen? Hva er det som er så særlig ved hesen personen? Og du kan si, det er hele anden. Det er verste som Kristus har gjort med meg. Han døde for meg, så at jeg kunne være leser, og nå prøves det ikke langt at strøyes i meg selv. Nå skal jeg ikke neka, men når hele anden ikke at jeg er verste gjør noe med. Hva skal jeg leie røyt, ja? Hele anden hjelper meg. Hva skal jeg leie av å leve et ballingarliv? Hele anden. Hva skal jeg ble grøtte fra mine sjuke? Hele anden grøtte meg. Og tjøkken blå kryssa kan han jo gjøre seg tingene.
Vi upprörs Kristus kan nu hålla anden komma och nå människor vid sin kraft. Han kan fria till från tunna depression. Han kan fria till från ögon för jag är sjuka. Han kan fria till från man och depressiv. Han kan fria till från röjtja. Whatever han anden kan nu vid Kristus fria till. Jag någon värsta som Kristus är krossen kan han fria till från ödlon till en troblöjk. Det enda du ska säga hålla anden. Hjälp mig. Det som du ska göra att kvila i värsten som Kristus gör i krossen. Jag vet väl att det är tidens löj. Jag vet väl att det är otroligt ringt för att kunna skilja och färda det. Som människor så haltar vi till att vi måste göra något för att få något. Men så är det ikke Guds rike. Kristus hever gjort alt. Kristus hever vunnet, sier av krossen. Kristus hever ordnet alt for 2000 år siden. Han hever båret alt det band som ganger med oss. Han er båret alt dere sjuker. Han er båret alt dere synder. Han är fyrigiven och hvis vi är i Kristus. Hvis vi har valt att trycka Kristus så är vi fyrigiven. Och inte halta till att du är sjuker på grund av synd. Du är inte sjuker på grund av att du är så rädda vanlig. Nej. Du är sjuker, du är vid stået här att leva i andan och låta hålla andan komma fram med att åka liv. Och ta må vi lära som tryggva. Vi må lära oss att lyda av god till det som det mest är att tryggva. Ofta så har jag människor, vi skulle tryggva god. Det mest är bara simpelt till det att vi skulle lyda av det som god säger i sin åren. God säger att vi skulle lägga händer av sjuk och det skulle vara grött. Guds ord lär det att vi skulle lägga händer av människor och det skulle vara utfria fra sån troblöken. Guds ord lærer til at det som vi binda hjørnet skal være bundt i himmelen og vi, og det som vi løser hjørnet skal være løst i himmelen og vi. Nå sier du kanskje, jeg er jo ikke samtidig der. Jeg lærte når jeg er oppvaksen av Norden. Det finnes ordene til oppvaksen av Norden. Men ikke bytja til en mening av det som mennesker har sagt ved det. Bygg til en mening av hva Guds ord lærer. Guds ord lærer til at vi skulle lägga händer av sjuk och det skulle vara grött. Guds ord lärer till Paulus säger till Korinthbrevet att det är nöker som jag finner gåvorna att groa. Och hvis Guds ord säger det så är det så löst. Vi kunde inte färre ta sig med Guds ord. Det blir inte tid, vi har inte lov till det. Du støtter ikke med mer til som jeg sier. Det er Guds ord som prætikar. Og hvis det som tar vi prætikar, så skal vi bruke Guds ord. Og Isaiah så jeg skal lese det her. Og Saron, han sier grøt, han er på alla på noe. Han er på alla sjuker noe. Det som vi skulle gjøre, det er vi skulle lyde av Gud. Og vi skulle bøye etter honom. Og vi skulle lete hele andan slippe fram med og virke. Og tid, vet du det er at enda stendet til at det her året her, Bibelen, er medisin for dere likam, at det kan gro dere sjuke. Jeg må komme inn til lukk. Jeg må vise deg at det er alltid til så fantastisk å vite. Hvis vi færer til åretøysene, det er bilder som er flagre lusen rundt da. Guds ord er alltid godt å høre. Ja, sånne mun, gjev året mun gad, legg øyre til det jeg sier, let det ikke fære til her ur aksjon, være at det er djupt i hjertet til noen. Lusen jo, tog til ødlen til noen liv, så finner det og ødlen liker med tørre grøying. Jeg har prøvd hukt i det hebraiske malet, om det er veldig messet her som det stender, at det til liv for okken, til ødlen mennesker bare av tryggvande samtun. Men Bibelen lærer også til at årgods er grøying for okkar lekam, til medisin for okkar lekam. Så vi grunnt av etter året, så kan det, vi tryggva til at det er høylevaver for okkar liv, okkar lekam, så kommer det også nærvere høylevaver for okkar lekam. En så var om en mann, Derek Prince, det er nok en av de kjentaste karismatikere, eller han var Prince faktisk, undervisaren. Han er færdig nå, og en maver som er leser nekv, og beundrer nekv for det arbeid som han har gjort, og tar vitspårene som han har fortelle. Han var under 17 hønspartiet, så var han var i Hernon, han var i England, Afrika, Nord-Afghanistan,
Og han arbeidde ute i Øymørsen. Han var noen dølt som virket ute i Øymørsen. Og han fikk også vid hitan og sant minska det var ordentlig. Så fikk han sort ekvislitt eksem allan kroppen. Han måtte være innlagt, han la innlagt, jeg vet ikke hvordan lunsj, om det var manavis eller det var aravis, det minnes det ikke alt, men det var utrolig lunsj, det var nok iver 8 år han var innlagt, og tar prøve av lagt han alt muligt for å få han fruskan, og få han grøttan fra hese sjuken, men ikke virka. Så en dag, så rente han seg ui, dette verset i åretøkene. Det stendte at at året er grøying for likam. Og han sier god, fint god. Dette stender her, at tøyt år er grøying for meg. Og tøy ferie nå at teka tøyt år som høyleva. Og han valgte gjøre det som man teker høyleva, sikkert morgen og middagen, eller hva så hvordan han gjør det. Og han tok tøy for eia at han skulle være grøtter tjøkken året, tøy året er høyleva. Og det gikk ikke, jeg vet ikke om det gikk en måned, så var han fullkomlig grøtter fra sånn eksem. Og en vittnesbord hit om det at Guds år er høylevaver for oss mennesker, for tykken som er sjuk. Tår å ta etter tiltøyen, tår at sikva etter. Ja, men grøven, at lesa Bibelen og nek som er sjuk som leser Bibelen og det er ikke grønt, men det tror jeg at det ikke vid er sannheten. Det velger ikke at lyde disse sjukene på andre, men skiljer kommer vi at sikva at Gud kan virke på andre maten. Til så er Gud virker i det, at vi må lete han virke. Vi må lete han gru oss. Vi må lete han løse oss fra trobløk. Vi må lete hele andan komme fram at det imiske økene i okra liv. Og det gjør hele anden. Hele anden, han er lampe. Vi leser her på en i åretøkken noen 20, sier andre menneskene er lampa herrens. Som ranser og kommer og hjertet hans her. Anden er som en lampa. Hun lyser opp øker i okra liv. Jeg tykker til at det hele anden, og så kanskje, hvis du tenker seg mer, så sier han, lyser han opp øker. Røde, du bruker for lydet tog sammen konen til det. Røde helst ikke til at du skulle bruke mer tog sammen konen. Så skal han, hele anden, han er alltid mildt. Det gode er mildt. Til en av hans eløg, og til hele anden han mildt. Han kommer ikke røde til en dum hund, du måtte få bruke tog mer tog konen, du måtte få tenke det sammen. Sier, nei, han skal ikke så, sier, røde. Helst du skal få bruke mer tog sammen konen til det. Kan jeg ikke hjelpe deg ved sånn? Og jeg velger om jeg er lustig etter henne. Jeg velger om jeg er lustig etter disse tankene som kommer opp med høyt. Og så sier jo, hele andre. Jeg to mer, hele andre. Jeg bruker mer tog sammen konen til meg. Jeg to mer. Og så slipper han at jeg griper, og han griper. Og han virker. Og han gjør til at knappt jeg så finner jeg at jeg, nå får jeg knappt jeg tog til å bruke, Arne er slett ikke tog, jeg skulle alle til akkurs, men nå har jeg andre kommet frem med at nå får jeg knappt jeg så har vi masser av tog, jeg bruker at jeg setter til tog, jeg bruker til en kone, hatt i 8 døme, det kunne være nekk ånder. Da vi til at holde andre til i bruker liv, så knappt jeg så sier at hei, og det blir ikke problem, knappt jeg, så er det bare, og det samme vi her, at jeg var tutsjent, jeg minns vel, jeg tror ångande på at jeg var tutsjent, jeg skilte jo ångande en båskar, jeg heldte han så lengt ut, ofte han helt. Men så kjente jeg på at jeg skulle lære meg at gjøre det her. Selv tog jeg at jeg ble tåsa og lærte at det var godt for å kunne gjøre det. Det er god elsker en glede en gjør. Det er ikke tog jeg vi skulle gjøre det, men tog jeg at god elsker det, at onker gjør, og tog yngst jeg bare at gjøre det. Det var så snedigt til at det virker slett som jeg har hatt pengene min og mamma. Det er akkurat som til at det var mer til. Hvor tog at det god, ta vidt gjøre, så slipper god at velsikne og mer. Så er Guds prinsipper. Så virker Guds rydde tid. Ta vidt lete ting i til han, og lete han slippe virke, så knappt jeg så jeg bare at knappt jeg har akkurat lukket nega penger helt etter, og jeg har ganske mer penger, og det var nemmere økonomisk. Hvor
Så jeg valgte at lytte av det som Guds år sier. Jeg valgte å si, ok, Gud, ta gode tutsjent under gamla softmannen, og Aren i behøver loven kom, gode østen tutsjent, tog jeg østen ikke heller godt. Og vet du hva kan hente? Gud valgte sikna meg for det. Min økonomier, han lykke latter som han var Aren, og latter. Vet du ikke bensjen er djeva inni Guds rydde, det Gud valgte sikna det. Gud valgte sikna og en glede han djeva det. Nå, nu er atfärden lösen deras barn, men det vill han inte det. För jag kom in att det här som vi tar sig om. Lät oss bara färd till Rombrau tjej. Rombrau, vi ska inte läsa några verser ur det, men Rombrau tjej, ta sig på att vi känner sig det här brott i hans situation. Det som är inte vill, det ger jag. Och det som vill, det ger jag inte. Hur ska jag hjälpa mig? Hur ska jag bjäga mig? Allt det där. Och här har vi inte ofta inte så nu. Det som vi vilja att göra det inte. Men det som är huvudvägen här, det är Paulus. Han nämner 4 färnar från vers 9 till 25 i Rombrau tjej. Nämner han 4 färnar. Året är ett land mer eller mål. 4 färnar. Jag ska hatta. Jag inte hatta. Jag klarar inte hatta. Vad är detta? Jo, att det är lovsyndaren. Att det är som ta är visst i hålden någon. Ta är visst i hålden så hooks på handen man. Jag ska göra detta. Jag ska göra hit. Och han är nästan vid att koka iver. Och han säger, "Hur ska fria mig från det? Hur ska jag hjälpa mig på sjurens löven?" Så tackar han Kristus. Och så får han in i Rombrau 8 som vi läser igen. Och en fördömning för dig som är Kristus Jesus. Och så kommer han till vers 2 i Rombrau 8. Det här som vi går oss vid igen i förrän. Ta som en fördömning så för vi det var kväve för. Vi för till mannen och att men det vill han inte. Nu är vi där gör ni att det bäst så du vet att. Så är det nu en fördömning för dig som är Kristus Jesus. Till lov Lufsens anda hever i Kristus og Jesus lost meg fra lovsyndarna og dejas. Kristus hever lost meg fra sin løven. Her er skal hatta, og er skal hit, er skal. Lufsens anda som er lov frelsesens himmel sett meg fri fra sånn her. Han har sett meg fri fra tog som han tar seg og i Rombrau tjej. 4 färnar till 4 färnar nämnt jag är på och det är akkurat så som vi människor gör ofta att jag ska hit. Det är akkurat som bazooka som säger alla tojna dit. Och I har så själva som man folk så är det öliga stolt och vart till vi skulle kunna släppa rej bakom att jag har vittna för så snägg människor och jag har läst Bibeln så när jag har lagt jag har jag har gjort hit jag har gjort men Guds rike viskar inte att något jag lever Kristus viskar inte nej och det är det som det mäster att ta krossen upp dagligen det mäster det att jag tår säga att Gud viskar to i mer har ande tag to i min liv över mot liv. Och det här som tog lovlusanta hever Kristus lost mig fra sig lovsyndarna och dejas. Ända loven här som viskar i hållen som säger till att vi skulle göra en rikve. Hon är dejlig för våra liv. Och vi kommer att leva ett oensamt liv. Och vi kommer att leva ett kärligt liv tids. Men da vi lever under lov frelsesens, de nødje lovene som øyne hvert sikvante øyre lever under, som yngst av et levet under. Vi er så skjøta for under lovsynderne. La dere for at slekpe seg lovsynderne, og la dere flyte dere inn under lov frelsesens, disse lovene som frigjørende for dere liv. Hende loven som ikke sier at det skal, men det loven som fører at ikke inn i noe mer. Og hvor fører dette ikke inn i noe mer? Jo, la dere fære til Jakobs brev 8:25. Halda 8:25, jo. Men han som skoar inn i fullkomne lov frelsesins, og heldur avetøy, så han vil ikke glömsker høyre, men gjør hvis han skal være sjæler og i verskesønnen. Men han som skoar inn i fullkomne lov frelsesins, legg mest til hetta løyve fullkomne kvøy. Hva hetta fullkomne lov frelsesins? Jo, lov frelsesins til Kristus. Lov frelsesins til som Kristus gjør til krossen. Til som Kristus gjør til for okken, for jeg ser at okken er frelse, for jeg fri okken fra dømen, og fri okken fra en løyve i synd, og fri okken fra en løyve her vi skulle gjøre tingene.
Ta vi hitje etter snir, og vi grunda etter, og vi blir hodtidjen av snir tid, ta slipper hendan her lovna virke i okkara løyve, og okkara løyve fralse, til vi skilja til at det ikke er langer som skal gjøre det, det er Kristus som skal gjøre det i kjøkken min. Halle ande skal virke i kjøkken mot løyv, halle ande er tann som skal gjøre tingene, ikke er. Halle ande skal han som skal groa med. Halle ande skal være han som fruja med fra imenskon forskjellige ringkon, tinkon og øvene som vi har. Til halle ande som skal virke tjøkne med til å nå andre mennesker. Til halle ande som skal gjøre med viljan at tåse om hans år. Til halle ande som skal gjøre hese tingene tid. Halle anden, Kristus, vers Kristus av krossen gjør at halle anden kan virke i okkara liv. Hatta er et liv i fralsetit. Hatta er å være setter i frihet. Hatta er til at det mestjer å være frihet. Jeg skal ikke langer strøyast i meg selv. Jeg og to, vi skulle ikke langer strøyast i okkar ekne styrke. Nei, vi skulle strøyast vi styrke Guds. Og hver er den styrke? Jo, til hele anden, til okkar nødja liv som god til vi giver okkom. Jeg håper det får etter vi. Jeg håper at selv om vi tar begynt rundt og feras løsender at du fram, at du sarst og skiler henda bådskapen som hele anden har lagt av min hjerte at ta så mer det. Og jeg håper at Gud åpenbærer dette fyrtid. Lad meg bare lykke teka, skal enda om man har løtt. Ett døme om Abraham. Vi kjenner søvn om Abraham. Vi kjenner til at han fikk 2 syner. Han fikk en son vid trelkonne, som het Ismael, og han fikk en son vid sin egen kone, som han var giftet til Sara, og han tar sonen av Isak. Og i Galaterbrevet 4 så kommer Paulus inn av det, og han sier at jeg mynd til dere som tryggvand, at Ismael, han var lovarversk. Han var født under lovarversk. Men Isak, han var født vid troarversk. Nu kan man det vira jo. Ismael, som vi sier, var født av lovarversk. Ta tok Abraham tingene i egne hender. Han sier, hva skal jeg? Jeg vet ordentlig at det bare skjolds her. Sara bjør en affær sång vi trelkom til seg, og han gjør det da. Og hva lov kom på seg ut, men det var et dett lov, et andelig sætit. Og dette var Ismael. Og dette var lovarversk. Men han løyde god. Og han løyde at det god kunne gjøre Sara og vi bad. Og husk til Sara, hun var en god kone. Hun var utvid 100 år. Og det er jo uferdig at man kan bli på veien. Det blir ikke til hvis du husker det at bli på veien og sånn alt. Men det gjør det jo. Hvor du God slapp fram med. Abraham tror God, og at samme ble Isak født. Og det var troverkstet. Og trobløsjen til det som vi leser i Galaterbrevet 4:9, men og til ferien han, og i fødte var etter holden, altså Ismael, la etter holden, og var født etter andan, så nå viktigt. Enn i det er trobløyger mittelen hessa på 18 fra Esbaun person. 18 til Ismael til muslimaner, og 18 til Ushasmannen, nei, til Isak er Ushasmenn. Enn i det hater muslimer jøter, og jøter hater muslimer. Hessa bare tjåner er møte hver nør, og det røyses opp møte hver nør. Og det samme er vi okkom som tryggvandi er, at det som vi gjør i okkom sjálfum, det strøyes det møte det som God initiaterer i okkom. Og ta i Abraham virka i holden, det var katastrofalt, og det fikk utrolige avløyngar fyrir hans liv, og fyrir livet til sonen som han åtte, som var føtter at trygg. Og tog det hit, så utrolig viktigt. Jeg vet ikke livet og i holdene. Her sier at jeg skal ordnes ting. Tog det for ringar konsekvenser for meg. Det for ringar
Därför ringar avlöjningar. Lika som Ismael var en ring avlöjning för Abraham och för tjåna Israel. Äntan där i det. Således det sammanlös vi okon tar vid med Isak. Han var välsignelse för Abraham. Isak var något fantastiskt för Abraham. Det var så drömmar som var uppfyllda. Kvoi tog han lät god göra arbete. Men Ismael var rävlöjt för kom Abrahams. Och samma vi okon tar vid läta vi säger jag ska lata. Det får förfärliga konsekvenser för okon. Det får avlöjningar för okon. Tar vi viska under lovsyndarna, tar vi viska i hållet så får det avlöjningar för eller sötne för okon. Vi klarar det inte för vi kommer fettla för eller sötne ut. Men tar vi läta hålla andan viska okon liv. Ta för vi en Isak och Jakob. Ta för vi något som är gott, som är välsigna, som är tröttligt i egen godstid. Men ta vi låta hålta viska, ta för en Ismael. Och och Ismael han hatar allt det som är fött av god. Tog det viktigt att vi viska inte i oss själva, att vi inte viska i vår egen styrke, men vi låta god viska i vår liv. Lika taga jag ska göra kött nu. Gideon, vi känner att Gideon från att det var en stor kappgods. Vi känner sövna här för krutch med 19 minskjøle, men det tror jag inte slå upp. Vi vet kvar folk släta där. Domaren och tjej läser det tjej 8. 4 gånger den så 6 år nu domaren 6 halt. Och så för han god så han ska läpa att den herren har det anten tar över Gideon och Gideon ska för krutch och så samlar han bläser lår, han samlar Ushas folk och där samlar sig rikva folkon. Och så ska han samla sig för att välja folk ut. Men Gud säger nej, inte så nek folk. Minka är bara, där för fra, vi vet inte minst hur nek tusende, där minka ner till 300 mans. 300 mans. Och torsko, hese 300 männer, torsko leipa en her, som var på 135 000. 300 mans, och i möter 135 000. Hva Gideon står av hoksa virger til det førre sted, det var det ikke. Men åtte var det, hese menner tar tro god. Til god sier, jeg skal virke, jeg skal berges for tikkun, og tid skulle komme sikra for min navn. Og ta førre sted vi trygg, ta tro god, og videre vi kan hente, ta baste nesten øtlun, ta var bare 15 000 menn etter tid. Ta det bast, og en väldiga tjau. Det är bast flera tjau faktiskt. Det är bast 120 000 mannen har fällt med navnet Guds. Det är god bardesvittar. Och det har vunnit en väldiga sig. 300 mans möter 135 000. What are the odds? Kvar är du vet på? Hvis du kunde färre in i kioskvar eller någonstans källor, vad ska man göra för lotte? Gideon versus med 19 eller såna folkaslänen. Flest öll folk nok själver het sig krossed vi. I folkasläs man leba, men kvar vann? Gideon vann. Vi kvar i styrke. Vi sån egna styrke, vi sån 300 mann. Nej vann. Han vann vi styrke Guds. Han vann vi navnet Guds. Och det så vi kunde sikra i våra problem, våra troplögar. Hvordan vi David, han fører møte Goliat. David var smadronk. Han fører sted vi navnet Guds. Hvor hesen, evnskårene for listeren som tårer og prøver på at hun er en livande god. Og en høylig røy i tentra i studion. Og han fører, jeg skal fære møte honom. Og jeg kan sikre han vi navnet Guds. Så hva gjør det han? Han sikrer han vi navnet Guds. Vi navnet Guds, så Bastian, den största mannen av filisteren, den kraftigast, og det samme galdan vi okkom. Vi kunne bæsa ta den største tropløyken og okkara løyve, vi leta holde andan virka i okkara løyve. Jeg skal
nu har jag sagt att jag ska ända i en gåa löte, men nu ska jag lycka täcka några helt, bara inte att läsa några vers för det, för jag visar det av hvordan du kan släta hela andan komma av visket under liv. Jag ska täcka 5 minuter. Okay. Lär mig inte ske. Hvordan låter vi hela andan växa i vårt liv? Täcka några skrifter, helt sett ner efter. Efesos 5:60. För att hela ande kan komma in i våra liv, för att hela ande kan växa i våra liv, så må vi deja verkholsens. Och hvordan deja vi det? Jo, till vi att läsa Guds ord. Guds ord är levande. Guds ord är kraft. Och till hela anden så viskar jag några. Ta vid läsa ordet så blir ordet levande på grund av hela anden. Och hela anden han släpper rätt så och liv ta vid läsa Guds ord. Hela anden släpper fram ät och liv och han släpper att täga hållt forskjellige hållslige troende ut i våra liv och bläkar där. Och mer som han hållslige troende bläkar ut i våra liv, mer plats för hela anden. Det är ju lågsta. Hvis jeg er ferdig inn i en klattenhandel, og jeg kjøper en nødja klattning, og hvis jeg er ferdig lært meg i buksene her på, utan jeg lært meg ur mun buks og ur skjøen, og så huksa hvordan jeg er ferdig ut av gøtene, hvordan bukter jeg ser ut, for ikke rundt der ved tvøy med klattning. Jeg ser ut som en idiot. Sjå han det. Selvsagt må jeg lære meg ur de gamle skjøen, ur de gamle buksene og underbuksene, og ur de gamle klattningsjakkene. För jag lärde mig ut av nutja så han kan passa och han kan sitta snökt av mig. Det ser mig där ut i andra löven. Vi må Paulus säger i Galaterbrand, han säger i Efesosbrand och han säger i Kolossbrand bara för att stäffa det Guds ord som säger det. Han säger i Galaterbrand 5, han säger i Kolossbrand kapitel 3, då så han rättligen är gunda. Att klä sig ur den gamla människan. Och hur gör vi det? Jo, hur rättar vi det gamla människan? Efesos 5:64 att han kom till halk och rött sig henne så samkomna vi vattenbärna i åren. Årgods ett vattenbär för våra andliga liv. Årgods röntsan för våra andliga liv. Hvis vi tar Johannes säger halka dig i sannlögan årtukt sannlögan. Halka här mest att röntsa. Det griska året halka här mest att röntsa. Alltså röntsa dig i sannlögan årtukt sannlögan. Alltså skriften sannlögan. Skriften det som röntsa våra liv. Ta vid brukar jag tog i skrifterna så släpper hålla anden fram att rötsa och liv. Han släpper fram att och han rötsar, han pussar och tar det rött och pussa så släpper han att fylla in så en kraft, så en styrk. Ja, men jag säger inte på inte Janne att Kristus inte ser fel, Guds fel och liv långt. Det hade jag har tagit om det för om rättvisgärningen och heilaggärningen och dörrargärningen. Rättvisgärningen till ögonhändig. Till det som hänt att vi kommer till omvänd. Till det som vi säger igen. Till anti okkar som vi födra något. Anti okkar han vill fullkomna i Kristus. Han vill göra det fullkommen i Kristus. Jag läser ut i Hebreerbrevet 12 och kapitel 12. Hela anden, han tar bostad och anden blir fullkom, han kan inte dodja mer. Och det är det som han säger i Pälsbrand, att vi är född vid oförgångslig saj. Och saj som ångade kan dodja till hela anden. Till hela anden. Och det är det som första Johannesbrand tror läser vi att det som född är god kan inte långt synda. Kan man sätta ju till att och ande han kan inte långt synda, han kan och att säga man kan synda så kan han dodja. Guds döje människan till det som Paulus säger i Rombrand 4 eller 5 minskör. Han säger till att synd kom i hemmen och såla stöj i hemmen. Och nu kan och till det som är fantastiskt vid rättvisgärningen. Synd kan nu komma in i våra anda till hålla anden till bostad här och han är fullkom med en heilaggärning till våra sal till kvar vi våra personlighet. Hon är inte en vår fullkommen. Hon är inte en rötsa till fullnar. Ta vi runt den stora dagen tar vi komma till god tar vi blir lost till dörrdaggärningen tid. Vi dörrdaggärningen vi har vid lost och vi kommer att vara fullkommen som han är fullkommen. Och det är det som vi tar oss om nu här. Vi har rötsa. Vi tar oss om åkara sal. Vi tar oss om heilaggärningarna. Vi tar oss inte om det fullkomna verset som Kristus har gjort i oss. Alltså att åkara ande är vår födra nutjen. Det är hänt. Det är god ordna. Det är en öngashändning och den händningen för ångati att komma att. Aldrig att. Okej? Skilja det kan man vi.
Rattusgjeringen til en øyngashending. Hon er færen fram. Halleluja. God hever gjørst okkur fullkommen i Kristus. Altså okkur ande er vår fullkommen. Og alt det okkur ande er vår fullkommen, så kan vi omkant dodge atter rønt antallet seg. Vi kan omkant komme missa samfunnet atter vi har det andre. Mest til vi kommer ikke til å feile atter okkur løyve. Nei, men har det anden ikke slipper frem at og rønnsåkon. Han ikke slipper rønnsåkon, så er vi kommer å være mer antallig, altså så at han får mer plass. Og til, hvis vi sier at her okkur er nødje ande, og dette her er holdt, hele anden, og til bardein, mittelen hese tingene, til den bardein som vi menga mestast, strøye dette her, strøye, man tar seg man strøyest, rent antallet seg, til bardein mitt det gode og det ønde i okkon. Og i Galaterbrevet 5, så leser vi til at hesbeg det bergast med hver noen, holdt anden og holdt det bergast med hver noen. Og hvis vi skulle være antallet sterk, så må vi leta fua andan, du tar kommer anden å vinne i okkara sal, okkara personlighet, og vi kommer å leva og et mer rønt liv, og et mer høylagt liv til. Og til tog at det sier at det er røntsa okkara sal, jeg tar seg ikke om okkara andan, han er røntsaver, han er fullkomlig Kristus, han er utan plett, han er til rukke, men okkara personlighet, okkara sal, hon hever bruk for å komme og løytas Kristus i mormor. Og hvordan vi er det her? Jo, vi har lest året, vi har lett året røntsaken. Det er det som vi sier her i Johannes 16. Halka til i sannløysen, årtøyt i sannløysen. Og hva leser vi i Salma 119? Hvordan skal hin unge halda vesen røynan? Vi at halda seg etter året tøynen. Er ikke fantastisk? Vi at halda seg etter året vera veveren til en unga røyner. Og vi leser langt ned i samme kapitlet. Jeg går i år til hjertan fyrir at jeg skal ikke synda mot det her. Jeg går i år til. Hva er året? Til skriften, til Bibelen og i hjertan fyrir at jeg ikke skal synda mot det her, mot det god. Tid, hatta, såles slipper holde anden fram med at dere liv. Han rønser, året rønser okkon, og holde anden er han som virker jøkken året, og hver er året? Året er Kristus. Og jøkken om Kristus slipper holde anden inn å rønse okkara liv, og som han rønser okkara liv, han rønser et øde okkara liv, så fyller han det øde, og vi blir mormor tidsen, herstidsen, man kan si det således, av andan. Og det er ikke i min liv. Jeg er ikke å være herstidsen av honom som er kærløyden sjolver. Jeg er ikke å være herstidsen av holden og det ødelig til rævlige som bor i holden, som skutjer godt og som hever gjørst og voldt alle til sorg som høymeren hever ved det. Alle til pøyene. Hvor hunkra mennesker, hvor livet mennesker pøyene, jo tog at holde valgte av vreka godt. Holde yngste at slippe tjene til ønda. Holde i fattelig, holde i rønt. Men anden, han er livand. Anden min, her bor høyde anden nå. Og jeg ønsker at han skal slippe teka iver mot liv. Og rønsa mot liv. Tid. Jeg håper til at finner vi denne bådskapen om frals. Jeg håper at du skiler at det er Kristus som skal til arbeid. Det er Kristus som skal tjene. Det er ikke du som skal tjene. Det er ikke du som skal virke. Når Kristus skal virke og gjøre det. Hele anden skal virke og gjøre ditt liv. Amen. Amen. Så lät detta standa efter det. At det ikke du som skal strøyes langt. Men det er Kristus som skal strøyes for det. Og han hever strøyes for det langt. Han hever langt vunnet siden av krossen. Og hekta tid er at kvila i Kristus. Hekta er nettopp det som Bibelen sier at vi skulle kvila i Kristus. Vi skulle kvila i verset som Kristus. Det er det at vi sier, God, vi skal to i tjøkken med. Vi skal to ha land i tjøkken mot liv. Og vi vil ha sett mer og mer frihet. Hetta tid er et liv i frals. Hetta er vi prøver ikke langt strøyest. Det ræver ikke om hva jeg gjør. Det ræver om hva Kristus gjør. Jeg vil ikke høylaver av tog som jeg gjør. Jeg
høylaver på grunn av det som Kristus gjør. Og jeg kommer ikke å produsere gåan avvokst av det som jeg gjør. Nei, jeg kommer å produsere gåan avvokst av det som Kristus gjør. Det er det som Bibelen lærer, og det er det som vi der inne i det. At avvokst andas, det er det som er født inn i oss. Innan og framtid. Lät hålla andan taka över ditt liv. Lät han bara taka över och lät han styra ditt liv. Tvin troplögar lektor av Kristus. Jesus säger det. How du ber här, läs det med. Att det är väldigt cool. Hvis du strujest, hvis du hade ringt, lät hålla andan taka över. Tar gamla, tar brukte alltid att hålla andan skulle taka över röriga skipen ska få tryckt i hand. Kanske bättre myndigt det att lätt hålla andan taka över röriga bilen och det där. Du kanske tog handbromsen upp och tog för en skaft och löv någon och släpper sig vidare. Tack det roligt. Hålla andan, han är så inne där, lät han köra, lät han taka över ratten. Lös handbroms, lät han lösa handbromsarna. Så han får köra, han får ratta, löv kört upp ratta kaos. Och han får köra till de coolaste stöjene. Han känner de föjdaste stöjene jag köra till dit. Hålla anden, han känner de bästa stöjene av färren slice. Hålla anden, han inte att styra till en liv. Hålla anden, han inte är chauffören till liv. Men han teker ikke iver vid makt. Tog så sviskar anden ikke. Han mild, han en trolig person. Og han teker bare iver hvis du sier leter han takk iver og sier takk iver mot røver. Styr du her som du ønsker, styr køyre her som du vilt. Og vi skulle komme opp til livet til coolaste støyen, du holder anden, han kjenner deg. Og komme livet til livet frals. Jeg vil si, vi lytter og holder anden. Jeg vil si, vi holder anden. Takk for at du ordner til holder anden. Holder anden en person til. Ikke gjøre god som den gamla, coola, grenjete Abba. Jeg vet ikke om Abba kan være cool, det vet jeg ikke. Men det er ikke for fall god. God, han er, hvis han er liv, hvis god er kommet middelen noe, så er han en tjekka personer han er. Han er ikke vært sånn grar til gamle Abba ved stedet. Nei, det er han helt sikkert ikke vært. Han er vært en rettelig avbalanserad og utrolig cool personer han er. Og til hele anden nøysene. Hele anden, han er fantastisk. Han er milder, og han er ikke bare hjelper oss med ødelen trobladene. Ødelen noen trobladene. Hvordan så større det er? Er det sjuka så er ikke han grua oss? Er det at vi strøyes vi, jeg vet ikke hva det kan være. Kanskje til strøyes vi homoseksualitet. Hele anden han ikke er hjelper det på sjøretøy. Hvis du strøyes vi depresjon, hele anden han bøyer bare hjelper det her godspad. Øysene til som er så vansikkene. Hele anden han bøyer øysene etter det her. Han bøyer øysene at du velger at sikre Kristus. At du sørst dine fortappte støve. Og at du velger å sette at du til alle av Kristus. Så at du gjør det, så slipper hele anden fra meg til liv. Og han ikke hjelper det, han ikke bjerger det. Tid. Jesus hever fri okken til at liv i frelse. Takk to mot Jesus frelse i Jesu navn. Takk for det. Halleluja.